Velkommen til Ove Leirsted, hvor du kan avholde leirskole, kurs, alle typer private arrangement. Ja, mulighetene er mange. Vi har et trivelig kaféområde, en storsal som kan ta imot over 200 besøkende, et moderne storkjøkken og en spisesal som kan dekkes til over 200 gjester. I herberget har vi sengeplass til 70 personer. Ta kontakt for mer informasjon.